Push out now. Wait. Push out now. Whoa. Man, you take him out. Take him out. Take him out. Man, now win. Now win. Now win. Yeah, da, super. Så hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Norvin. Og i dag, folkens, så vi tilbake med Bed Wars. Akkurat nå så står jeg inne på PvP Heroes, den norske Bed Wars-serveren. Jeg gleder meg kjempemasse til å spille Bed Wars i dag, for nå, folkens, det lenge siden. Uansett, som det kan skje, jeg har på meg ny genser her nå. Dritstilig genser, jeg digger den, den superkomfortabel. Jeg har aldri trodd at jeg skal finne en genser som så komfortabel den her. Den også dritstilig, med en sånn asiatiske mønster, asiatiske blomster blir det vel på her. Jeg synes den dritstilig, jeg synes det unikt, jeg synes det kjempekult. Dere kan sikkert se at jeg har striper håret mitt. Det masse striper her, det utrolig masse. Og jeg har striper håret mitt på grunn av at jeg en person som liker å være unik. Selvfølgelig så det ikke veldig unikt å ha et strippet hår, men jeg har ikke sett noen i Trondheim ennå som har et strippet hår. Jeg har ikke sett noen på skoene min som har strippet hår, så derfor blir det egentlig ganske, ja, spesielt. Og nå tenker jeg på gutter, for jeg vet at det veldig mange jenter som har strippet, men jeg har ikke sett så veldig mange gutter har et strippet hår. Så yes, vet du, vi bare tar og kjører på, vi tar oss og gjør det. Magic Wally, jeg tenker at i dag så vil jeg ta Modern, siden jeg har ikke tatt og spilt på den her før. Skal vi se her nå, skal ta og... Jeg har spilt Modern før, det har jeg, men vi kan ta og ta Modern 6 da. Modern 6, folkens. Får vi med oss en del fans også, det bare hyggelig, det bare dritstillig. Skal vi se om det kommer inn her, vet du? Ja, kjører på når jeg bare skriver i chatten, vet du. Det stillig. Yes, gensene her, faktisk, fra Junkyard.no. Link står selvfølgelig i beskrivelsen, så ta gjerne sjekk dem. Det altså, de selger sokka, de selger buksa, t-skjorta, gensere. Så neste gang du trenger for eksempel en ny shorts til sommerferien nå, så vet du hvor du skal dra og kjøpe en shorts igjen. Det vet du. Ok, da starter vi. Herlig. Så Junkyard og denne folkens, det plassen for å kjøpe kule klær. Det vet du. Anbefalt av meg i alle fall. Det veldig anbefalt av meg. Ok, skal vi se her nå. Face, vi kom på et lag som Lepong, Gingri, MC, Face Wancy og Noravin. Det supert. Skal ta og kjøpe oss armor her nå. Og så ta og kjøpe oss en del blocks her nå, så jeg veldig mange som skriver om de recorder, og at det best, det bare, folkens, dere så hyggelige mot meg, fordi at det bare, tusen hjertelig takk, altså. Tusen hjertelig takk, dere så snill mot meg, fordi at det helt sinnssykt. Dere har vært snill med meg hele tiden, jeg får veldig sjeldent hat. Jeg tror det en gang i måneden, 1-2 ganger i måneden, hvor jeg må ta utebok. En del folk som kommenterer, for at de har en del hate, men det 1-2 ganger i måneden, og det så å si aldri. Så det superkult, tusen hjertelig takk for det, for all støtten, folkens. Det betyr kjempemasse for meg. Og jeg har lagt ut en video hvor jeg snakker om det litt vanskelig for meg, og virkelig sikkert hardt det for meg å sette pris på, og si tusen takk til hver enkelt av dere som tar og støtter meg og sånn. Og dere vet det, at dere det betyr veldig masse for meg det her, at dere støtter meg, og hele pakka, det betyr så utrolig masse at dere, nei, dere aner ikke. Ok, skal vi se, 3, 9 mangler 1 iron til, jeg tror kanskje det kommer bort til der, men jeg tror vi overlever også med at vi bare venter her nå. Det går bra. Så det å snakke om håret mitt også, kunne jeg sagt, jeg har faktisk hatt helt, ikke random, men jeg har egentlig hatt stripet hår siden jeg startet på ungdomsskolen, siden 8. Da har jeg hatt stripet hår, jeg hadde også stripet hår i på starten av videregående. Da hadde jeg også man bun, som vil si at jeg hadde veldig mye hår. Jeg tror jeg har her hårt hit i alle fall. Så jeg tok og satt alt opp i en hestehale, sånn her, dette man bun. Så søk på Google, så ikke jeg har skjedd det før. Det er i hvert fall unikt, jeg digget det. Skal vi se, nå skjer det. Jeg har veldig mye ting, så jeg kan bare ta det. Det er litt rart, altså. De går bare til meg, bare for å ta ut meg. Men ja, ok. De får gjøre det. De får ta oss og gjøre det. Det funker egentlig. Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal reagere til det. Skal jeg i hvert fall kjøre med siste her nå, så jeg kan ta oss og samle. Tusen takk. Skal vi se, tusen takk. Vent da. Tusen takk. Der, vet du, der kom en. Supert, fyrstykker. Herlig kompis. Da har vi råd til en bue. Kjemener deg, bror. Kjemener, kjemener da. Ja, mann. Dette, altså, dette kan jeg bli vant til. Supert, det digg å ha så gode teammates.
som støtter meg sånn her. Ok, herlig, fett. Da tror jeg vi skal ta og rushe på og komme oss til midten. Skal vi se om vi får til å ta ut denne spillere der. Det er selvfølgelig gull som er hovedpoeng her nå, eller hovedfokuset. Jeg skal prøve å få ta ut der. Slayer Andreas, altså, han kjenner. Nå går jeg bare i chatten, nei, hva skal vi se nå? Jeg går bare i tabben for å se om noen jeg kjenner. Og her har vi jo Slayer Andreas, selvfølgelig. Slayeren, vet du. Slayer Andreas, han er 18 år han jo, faktisk. Storgutten er 18 år. Åh, vet du, jeg er utrolig kald på fingra nå. Det er helt sinnssykt hvor kald jeg er. Skal vi se, får vi bare ta ut den der. Får vi bare ta den ut. Det var... Ok, vi må også ta bakfra. Ok. Ja, ja, nei, men det går fint. Skal vi se, så lenge ingen andre kommer hit, så er jeg egentlig ganske happy for det. Og det var det ikke noen som gjorde. Tenk at vi bare tar og kjapper oss her nå. 7 stykker, åh, har vi 3 gull, har vi 3 iron til? 3, kompis, 3. Ah, supert, her var det mye iron. Ah, så bra. Altså, det vil si at vi kan ta og kjøpe oss det beste av det her. Og det beste sverdet. Så derfor har vi egentlig alt på stell. Vet du, jeg digger også. Det er en ting jeg virkelig digger når du skjønner det her. Det er at alt sammen, det bare går klinkende klart godt for seg. Litt mat da, ta med 13 stykker. Tror ikke jeg trenger så mange. Oi, her sammen den. Skal vi se nå. Oi, skal vi se nå. Wow, kom igjen, vi tar den ut, vi tar den ut. Kom igjen, nå har vi en. Ja da, supert. Åh, så bra. Grønne der. Ja, vi har dem at blokket senga. Jeg er jo så helt borte vekk. Jeg snakker for min egen verden. Jeg snakker med min egen boble. Snakker jo til meg selv og til kamera og selvfølgelig til dere. At jeg bare glemmer jo hele greia. Og bare ta og blokke av senga og alt det der. Glemmer til å si ifra. Ja, men yes, vet du, de spør veldig mye i chatten her nå. Oi, shit, han er bøa. Au, jeg er så død hvis han treffer meg. Da datter jeg ut, og da dør jeg hele pakka. Det er veldig mange som spør her i chatten nå om jeg recorder her nå. Da kan du si en recorder. Rick, please, for jeg blir glad. Jeg vet det, folkens. Men hvis jeg skriver i chatten nå at jeg recorder, så tror jeg det at sjansen for at jeg blir targetet er mye større. Da tror jeg at jeg øker sjansen min for å bli targetet veldig mye. For at de ønsker bare å ta ut meg. Jeg har recordet en del matcher før. Du slår meg bare inn til veggen også, det går ikke der, kompis. Jeg har recordet en del matcher før, hvor jeg har havnet på et lag, hvor jeg har blitt targetet av absolutt alle lagene. Det kom ett lag, og så kom det et nytt lag, og så kom det et nytt lag der på der igjen. Den kom liksom i pulla, den kom i klasser. Og det var liksom, det var veldig slitsomt. Det er klart ikke å fokusere på hva jeg skal snakke om. Det var bare fokusering på å klare å ta dem ut. Og med en gang tok ut senga, og hele laget var eliminert, så livet spillerne, alle sammen livet, og så ventet de bare på en ny match. Så ja, nå er det i alle fall blå mot grønn. Jeg har jo ikke vært selv med mytten, jeg har bare vært mer å fokusere på det her. Han er kompisen min, han her går jo som et olja lyn bortover han. Han her peiser noe skikkelig bortover. Han er for sikker til å ta et kroner, vet du. Skal vi se nå, de er jo ikke noe... Nei, så han står jo still, vet du. Han står til og med still. Ja, da går jo det her som... Det suer seg etter. Ok, da venter jeg å få midten på de andre her nå. Play like programmer. Skal vi se, ikke da noe... Nei, han død. Åh, med klager, men det er ikke der. Han der kunne lett ha slått meg ut hvis han bare innstilt seg for det. Skal vi se, nå... Skal vi se, nei, kom igjen da. Kom der da, sånn, ok. Sånn, fikk jeg klikket litt på den, supert. Nå har jeg veldig godt overtaket. Ok, jeg fikk ett slag på meg, to slag på meg. Ok, det går veldig fint. Vi fikk i alle fall veldig bra slag på den. Vi fikk ut å ta den ut. Nå kommer jeg igjen. Skal vi se her nå. Har han her noe bue eller noe sånt? Det er litt for risky å begynne å prøve å ta den ut, ass. Det er det. Skal vi se, litt for høyt opp der, kompis. Jeg har ikke så veldig mange mer blocks, egentlig. Jeg har ikke det, jeg må bare få prøve å få han her vekk. Skal vi se nå. Sånn, nei, han datt ut. Supert, herlig, da får han bare gjøre det. Skal vi se nå. Der, sånn, nei, så får han slå meg der. Sånn, tar han, får han ta den ut. Herlig, for da kan jeg bare ta og komme her. For han da bare dasker pinne, den er ikke så veldig kraftig. Åh, det her er avgjørende, tror jeg. Der, skal vi se nå. Sånn, mens han kommer dit. Sånn, herlig. Åh, så bra. Så bra, nå får jeg ta til senga. Nå, senga ut. Kom igjen. Hvor er senga? Der er senga. Herlig, ok. Så bra, ikke dropp senga. Nei, ikke dropp sverdet. Fredrik, du er så klønet på det der med dropp sverdet, ass. Skal vi se, du kan gå opp her, altså. Skal vi se, du kommer jo ikke inn her, du da. Skal vi se, her er jeg, alle kompis. Ja, jeg trenger nytt sverd nå, det trenger jeg. Jesus, akkurat når jeg sier det, nå sier jeg veldig mye Jesus her nå. Men det er bare, Jesus is your friend, ok? Han er mannen din. Men jeg trenger skikkelig mye nå. Jeg har et nytt sverd. 3 stykker, 4 stykker, trenger
en gull til egentlig. Det er en gruppe her. Skal vi se, ta bare et nytt sverd da. Hiv ut den, sånn. Ok, han er helt øverst også på senga si. Play like programmer tror han het. Han er også en eller plass. Går opp der, så er det sikkert noe mystisk, vet du, som han holder på å pønske på. Kan godt være, og med en, ok. Det kan være, jeg vet ikke helt hva han driver med. Men nå i alle fall, er det å si ha det bra til han der. Nei, kom igjen. Ja, herlig. Andre stakk over bra hjortene. Nei, han er her. Nei, jo, nei. Nei, hvor er den siste han da? Sprang han over broa, eller? Sprang han til våres base? Det kan godt være at han gjør, altså. Det kan godt være at han sprang til våres base nå. For allers gjorde han det. Opps, hjelp. Hvor er han? Er han bak her? Hvor er han? Ok, vet du, nå må jeg bare... Nå føler jeg meg at nå er senga våres utsatt. Nå føler jeg det at senga våres er utsatt. Så nå må jeg bare ta og kjøpe meg et warpowder. Jeg må bare ta og så komme meg hjem eneste gang, for nå føler jeg det. Nå føler jeg virkelig det at han her... Nei, der er han jo. Der er han. Der kommer han bedre meg også. Jeg så han ikke. Jeg så han ikke. Der, vet du. Nå, supert. Skal vi se. Så slår han selvfølgelig meg ut, og sikkert jeg som dør først, vet du. Det er sikkert jeg som er først for etter å slå han da. Nei. Men i alle fall vant. Supert. Ah, jeg digger det. Det er så... Det er så fett å si, jeg bare digger når det er så matchene sånn her. Congratulations, vi vant, og det er herlig, godt teamarbeid. Det har vært ikke så veldig mye kommunikasjon, men jeg tror laget mitt visste veldig mye hva de skulle gjøre. Selv om jeg var ganske oppi der, på Surlandrande, hadde jeg egentlig ganske fett. Så yes, PvP Heroes, en av mine favorittserverer å spille Bed Wars på. Det er så absolutt det, skal se om noen skal gå og sjekke ut. Skal bare gå og tulle litt med han som er på parkour nå. Kimes parkour-hjørnet oppdateres jevnlig. Å, der, ok, skal se, oi, nei, ok, yes. Her ser du ikke min parkour, og bare bang, gratulerer, du greide parkouren. Ja, det var akkurat så veldig vanskelig, Elias. Kaim, det var ikke så vanskelig. Kan også ta til Kaims relighet også, skal ta oss og avslutte her. Kan ta og avslutte, hva er det her for noe, en av DJ-ene? Kart over ny hub, ok, det var ikke over ny hub. Tror ikke det er noe spennende her nå. Kan dra i alle fall til klubben til Elias da, som du skal se her. Kan ta og gå an til klubben her nå. Har du en veldig fin utsikt over lobbyen her nå? Nei, fin leilighet, det er det. Veldig fin leilighet. Så yes, vet du, jeg må si tusen hjertetakk for at dere så videoen her. Jeg håper virkelig at dere likte den. Ta gjerne og legge en tommel opp, tegne oss og kommenter, tegne oss og abonner. I helga, fra lørdagen til 14. mai til 17. mai, så skal jeg til Oslo, skal ferie i Oslo 17. mai. Det gleder meg kjempe masse til. Jeg har hatt lyst til det i 3 år. Og jeg gleder meg som et lite barn. Kanskje at jeg er litt... Nei, ok, bare glem det. Tusen takk for å se videoen. Ta gjerne og sette en tommel opp. Kommenter, abonner. Så får du kose deg masse i dag. Det er en fin dag. Nydelig dag. I alle fall i Oslo. Vet jeg. Masse snapchats for dere. Tusen takk for det. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.